årsmøte i Fiskarlaget Nord starter nå i dag, og det er lagt opp til kanskje et av de mest spennende årsmøtene på mange år. I dag er det organisasjonssaken som skal diskuteres, og i morgen så er det rammevilkårene for fiskeflåten. Hva som vil komme frem i dag når organisasjonssaken skal opp? Ja, det som vil komme frem i dag for min organisasjonssak, det er jo det at vi skal gjøre et vedtak, eller gjøre et forsøk på å komme frem til et omforent vedtak som går på at vi er villige til å se på en ny fremtidsrettet organisasjonsform for Norges Fiskarlag som helhet. Nå er det jo snakk om nedleggelse av lokallag. Blir det barbering? Nei, det blir ikke barbering, men det er nedleggelse av det lokallag. Men det kommer av at lokallagene i dag ikke har det samme engasjementet som vi hadde tidligere. Og det er tritt med samfunnet for øvrig. Så at man er nødt til å se det at man er nødt til å sko organisasjonen for fremtiden. Hvordan er stemningen blant medlemmene i forkant av årsmøtet? Stemningen virker faktisk veldig god. Nå har jo ikke jeg hatt truffet dem med noe under lunsj i dag i forkant av møtet, og det virker som at stemningen er rimelig god, men det er selvfølgelig spenning både til organisasjonssaker i dag og til rammevilkårene for fiskeflåten i morgen. For det er mye som står på spill i dag, det er det. Ja, da sier vi takk til leder i Fiskarlaget Nord, Roger Hansen.